Hei og velkommen til Bryggekjøkkenet igjen. Det 29. desember, rett før nyttår, og vi skal ha ett brygg til fra Mios fra jord. Og det vi skal lage da, det en Russian Imperial Chocolate Stout. Som dere ser her, så har jeg to sekker med malt. Det vil si at jeg skal dobbeltmeske denne gangen. Det har jeg ikke gjort før. Så det blir spennende. Så her har jeg rett og slett delt malten i to. Så har samme type og lik mengde malt i den og den. Og da, oppskriften da, på maltet, den kommer på skjermen nå. Den kan dere lese litt, hva malten jeg skal bruke. Den gidder ikke jeg å lese opp. Men jeg skal fortelle litt om humlen. Humlen jeg skal bruke, det to humler. Den ene Magnum humler. Det bitter humler, 60 minutter. Den skal ha 54 grammer. Og så har jeg da East Kent Goldings. Det blir da aroma og smak. Den skal ha 60 gram på 10 minutter. Og 25 gram på de siste 5 minutter. Ja. Og her må vi også ha, ellers blir det ikke øl. Den har vi her. 3 pakker Safale S04. Den passer veldig bra til stand. Hvor var manglet? Det var den som stod oppskriften, så jeg har fått fome på nettet. Så, det som ikke står i oppskriften. Nå har jeg... hadde jeg igjen 100 gram av kakaonips som jeg da skal ha i etter 7 dager etter gjæring. Og det jeg gjør da, det skal jeg gjøre de første dagene etter jeg bruker. De skal jeg da roaste i ovnen ca. 12-15 minutter på 150 grader. Så skal jeg da koke en humlepose og desinfisere et glass. Da tar jeg nyttig av roaster, disse er nipser, tar jeg de opp i humleposen. Så dekker jeg humleposen og nipser da med vodka. Så skal den få ligge i vodka-laget i ca. 5 dager. Det som skjer da, at kakao-nipsene får enda mer smak ut av de faktisk. Og da, etter jeg har gjort det i 7 dager, så gir jeg da humlepåsen oppi gjæringskaret, og da tar jeg også med vodkaen, for den utgjør ikke noe alkohol faktisk. Så jeg tar alt oppi, og lar det stå den siste døgnet til ølet er ferdig. Ja, da har jeg fortalt litt om ingrediensene. Jeg skal ikke snakke så mye under bryggeprosessen som jeg gjorde sist. Sist bryggefilm, der gikk jeg grundig i øl av hvordan bryggemaskinvirke, innstillinger og sånt, så hvis du er litt sånn i tvil om hvordan denne 30 liters bryggemaskinen virker, så kan dere se en av mine forrige filmer. Det faktisk en film som jeg måtte dele i 3 før jeg var så lange. Så, da skal jeg bare få lov å varme opp vannet, og så setter vi gang etterpå. Thank you.
Thank you.